onkur lítil málslig ting her I morgun. Hygg. Ynskisháttur. Båsháttur hefur, fleirtal hefur edd, men ynskisháttur finst vissuliga. Han lítil I føroyskum, han lukka som sjunkavur, minkavur. Men skriver man komi tu attur og allir tænarar tøynir. Sars du. Han tåsar vi kong, så at tar sendt og hetta året til kongs. Komi tu attur. Man gjør ikke konge på. Tar gjør ikke konge på at han skal komme attur. Hetta innskje, tar ber at under han. Komi tu attur. K-O-M-I. Heita væri båsháttur øyntal, hvis det konger øyn, men man kunne jo som sagt komme tion attur. Men når komme to attur, stod det bare kom to attur, så var det båsháttur øyntal. Men komme to attur til ynskisháttur øyntal, hvor øyntal? Tog at to stender her. Komme to attur, og at det tænare tøyner. Det samme her, David tåsar vi Barzillai, og en maver som I forsvar gammal. Og kongur sier vi Barzillai, kom med tion. Her sier han tion. Han I forsvar gammal, han eldre enn David. Så han det viser David om viring. Kom med tion, iver vi mer. Ikke kom med tion iver vi mer. Jeg vet jeg ser tosshøttene sier I det vi skulle skrive iver og suntur, men det tosshøttar ui skapur, dorskapur, to først iver til øyting, til ønsken årsøk til å døyla til suntur, til så kan det hava æra tøytningar. Det kan merke at du kommer iver vi mer. Og kan jo merke omvegis. Så jeg har 2 dømer om at jeg her nere just nu. Og Barzillai Gileadit kom oman fra Rogelim, og før iver Jordan vi konge. Så han før ikke iver Jordan, han kunne fære iver til et annet sted, og fære det vil si omveis Jordan. Hatta kunne haft en annan tøytning hvis du skriver iver I 2 åren. Men affære iver øyting. Hvor så døyla det suntur? At det omgang skilt. At det bort. Bort. Du skriver det saman. Nok til å være bortur. Jeg vil ikke gjøre det bortur. Nei, tar for iver Jordan vi kanskje. Jeg fører han iver Jordan. Det samme her. Og med Fibosheth sier vi kong, ja, lat han teka alt. Ettersom. Ikke ettersom. Nei, jeg vil ikke ettersom, men til ettersom. Ettersom. Vi sier det enda som 8. Vi sier iver Vi sier ikke iver Vi sier iver Dette logikker. Da du leser tekst, så det bedre å kåre ting saman som og saman som 8 ting. Ikke 2 ting. Var det 2 ting, så gav det mening å skilde til suntur, men ettersom til 8 ting, så kåre du det saman. Ettersom at hermen kongur kommet at du fri til egne huset. Døylt, da. Her skiloi. Komme tion. Så du, vere ter etter vildtøyne. Det kjenner vi. VERI. Hva det? Ja, det ynskisháttur. Ma ter vera etter vildtøyne. VERI. Etla VEREDI, hvis vi vilja sia bløyve ter. Men bløyve til å skjauta det ut I framtøyna. Det kunne hent nu, men det kunne lukkast vel hent neste år. Men hvis vi sier VERI, så det ynskisháttur nutøy, og det må du kunne sia. Så vi også tvingat her inn I Første King James. Så jeg spyr ikke fråskapar, nekka fråskapar tosshøtt etter en gang. Ankan. Altså jeg spyr ankan etter.
Jeg bruker mitt egna hødd, god du giver meg et hødd, og det bruker jeg altså. Det stod jo mer på enn du kunne atler, du verre. Du verre for tikkun altså. Så at hvis verre kan skrivast og til innkjøsåttur og inntal, så kan komme øysene. Og jeg skulle være ett til 10, nei, så er det båsåttur. Det er ikke båsåttur, det er innkjøsåttur. Så er det kometiden i rom. Kometiden. Jeg vet at det sørst du ikke. Men det er folk også ikke. Folk då ikke til at sørger til at hvis vi akkur finst i løvdom, vi tar et angstene, og en hattur finst, men han som så ikke til i malen, så ber det til at magnificere han, at brøye han ut og se at det var skatt innfri den hatten her. Han vurs til. Og det er folk ikke sies ikke av å se til for, det er blind. Det vet han ikke, hokser han ikke, leser han ikke. En fragrøying om henne særlige målslige regler, hesar baukar. At det kunne være hesar. Jeg skriver i 4 Korint til dømes Visdomur hesa heims. HESA. Det er fra norrøn og islandskun. Visdomur þessa heims. Men hesa er altså kvarsfall og hesa heims. Du skilder at du leser det. Og du leser det, du skilder det òsne. Hesarar baukar. Men som sier at det kunne være hesar baukar, men om det bedre hesarar, så er det bare hotter til i norrøn. Þessarar og þessar. Jeg tror at Heilige Bibelen er gammel bauk, og vegna tessa King James Bibelen, som er fra 1611, så hørselian skriva konglion tignarmale. Talar òsne føreska King James Bibelen og opphevig av male. For nå er som tignarmale styra til, midlun og innan, og i stauran mån, kvarsfallet. Så er det ikke fullt og høylt. Og i første prenting fra 2016 stod ikke i stauran mån, men det stod styra, det sier kvarsfallet. Det tar det mer utførst, men det gjør det malet for tungt. Så sånn at jeg valgte heldre å bruke det som krydd her der. Her som jeg ville ha det være, men her som jeg ikke ville ha det være, her fjona i det. Her tok det borster. Øysen er særlig måslige hatter, som finnes i King James Biblene, varne lanter ur uslenskon, som jo er et sere vel varvått mål av okra felags norrøn og rød, og så er han tillegger til førest mål. Det gjør man alltid. Man kan lena ting ur målen og tillegge det. Det gjør det alle døgna. Men jeg har også gjort det til målet flottere enn flott, og bedre enn godt. Men førest er dette. Tror ikke særlig måslige hatter er jo i føresku nøy King James Bibelene. Tar er jo hokshatter, subjunctive, subjunctivus, inskishatter, det her vi der jo i morgon. Inskishatter, det tar man inskir okkurst, og er kommet tog. Tar bare først og hotta seg såleis i FKJ, altså hokshatter og inskishatter, at sagnåret tekur tann formen, det hever i fyrsta person i øyntallet. Sjalt om du erst i øren, fødlun og øren, ikke i fyrsta person i øyntallet, ja? Så brukar det tann hotten. Det vil si at det er fyrir lukka som ur spåren, det er fyrir at du skal føla til at det er nek anna som hender. Det er ikke omliau, utan til langt er kjent såleis ui føreskun, så du først er bara stumpar og løvder av noen som øyna for vær. Finner du stumpar og løvder i normalet, så er det bo om til at for 500.000 år siden, så var alt det her innførst, 100%, og det er det her. Det her er det. Du er det visselig først. Du spottar lortende klottar, trumpar og asen. Det eneste faktor til å spotta. Dømi hoksat er,
onkur høyre mina rødd og åpne dittnar. Åpenberingen 23. Suttsidlande. Høyre ver til høyre, og åpnar ver til åpne. Og et annet døme tog onkur vere i Kristi, 17 Korint 5:16. Vere til vere, som enn kjent og i føreskon, talemale som vere seg. Det at man setter seg nekka fyri i hoanon, man talar hoksande. Og dømi avkomna tog syna til deg herrans til han komme. 4 Korint 11:26. Kjemur vere til komme. Inskjesåttur inskjesåttur, til her vi kjentur i føreskon, til dømes god gave. Bare men her det omleo, til det gammalt, det gonger atter til vutsingatøy, eller et eller annet gammalt font, til for det omleo, at djeva vil til og så det et signalerer til inskjesåttur. Så skriver jeg komme til Barzillai, eller hva det vi mer, sier David konger vi henne, til han var 3 år gammal. Komme til hun. Kjemur vere til komme, ja, til dømes god gave, vel gagnest, lære til vel, LRI, her er ikke omleo, men I her, og så videre. Men heter våre vurka, og i FKJ, First King James, til at omfatta alla innskjestalo. Det som oftast vi angår omleo, så vi får ikke tvinga omleo inn, ta det ikke her, ta I nok, utan til å signalera til at det innskjesåttur. Og hva innskjesåttur? Det at du innskjer nekka, du gjør ikke bo om nekka. Angi gjør kanskje bo. Angi gjør en 3 år gamle mann bo, hva han skal gjøre. Og så det mål hever tøytning. Det som stender her, merker det som det sier, ikke det som du heldig det sier. Eller det som du det som du sier det sier. Nå, hva merker det her? Innenfor mållærerne. Innenfor også søvende som målen. Det her her. Jeg får atter til røtene. Innfør det, vutje det, gjør det rett. Det det. Amen.